Herr Hugo, må du spise mettet tørrfisk hele tiden? Tørrfisk? Her har du stjerne her, kjære kjære. Hei, sånn, Marius. Fint gjenstyr, og nydelig jobba. Høy, fem. Det var så lite. Hei, Kristian. Var ikke flott? Forbilledlig. Sikkert. Vi ses da, Terje. Ja, vi ses da, Marius. Det var akkurat sånne folk Vergeland trenger. Hva sa du? Ansett. Jeg sa det sånne folk som Marius. Nei, ikke det. Vergeland. Hvor mange ganger må jeg si det? Parken kan ikke hete Vergeland. Hvorfor ikke det? Ikke Vergeland det perfekte navn på Norges eneste grunnlovsjubileum som nasjonalfornøyelsespark? Vergeland. Ok, men forklar. Hvorfor akkurat Vergeland? Henrik Vergeland jo en kjent og kjær nordmann. Henrik. Henrik Vergeland. Jaså. Kan ikke du fortelle om hans bidrag til grunnloven? Jo, jo, selvfølgelig. Han var en hyggelig fyr, han. Han jobbet med grunnlov og 17. mai og sånn. Nettopp, ja. Våren 1814 var Henrik Vergeland 5 år. Hvis han bidrog med nasjonens grunnlov, var det å tegne hodefotinger i margen. Det var faren hans, Nikolai, som var min første riksforsamling på Eidsvoll. Ja, men da det ikke noe problem. Vergeland som Vergeland, far som sønn. Epler fra stammen og alt det der. Men burde ikke jeg, som nestleder, ha noe å si denne avgjørelsen? Jeg synes det hadde vært mye bedre å oppkalle denne parken til en litt mer staselig fyr. Falsen, Sverdrup, grevleder Jarlsberg. Ja, det skulle tatt seg. Jarlsberg, vi kan ikke kalle opp parken vår etter en ost. Men Vega, det hadde vært så bra med på parken. Er det for sent å bytte nå? Åpenbart.